Hei sann. Pentatlon. Tips og triks. Hva vi skal passe på for å få godkjente rep. Og hva vi ikke må gjøre. Bare helt enkelt, kjapp gjennomgang av alt for alle dere som skal være med. Og hva vi skal huske på. Hva dommeren kommer til å se etter. Første øvelsen er jo clean. 6 minutter, 5 minutter pause. Målet er jo 120 rep. Som er ikke kjempefort på clean, men vi skal ha en fiksering i clean. Når kula skal være her, skal beina være rette. Vi kan ikke stå der, bare slenge kula opp, bare vippe ned, og bare stå i vinge. Vi må ha opp med kula, markering her, rette bein, her er lockouten i beina, og fiksering. Kula stille, kroppen stille. Så ned til neste rep. Hele tida fiksering og lockout i beina. Så dette å bare stå og gynge og dytte på, at kula ikke står stille, bare treffer, ikke godkjent. Vi må få en ordentlig stabil her at vi låser. Ned. Hver rep. For å få det godkjent. Neste, long cycle press. Akkurat det samme. Her er vi oppe i clean. Markering her. Skal vi separere cleanen og pressen. Så har vi en clean. Markerer. Låste bein. Har kontroll. Og presser. Og ned. Her skal selvfølgelig armen låses i lockout. Og vi skal selvfølgelig ha fiksering. Ikke noe sånn at vi vingler og dingler. Herfra. Låst. Ikke lov til dette. Og bare innom. Uten separering. Vi må markere. Hvert steg. Hvert steg skal markeres. Så har vi jerk. Denne har jo mange gjort før. Vi begynner her. Begynner med rette bein. Vi begynner ikke der. Begynner der. Og så skal kula støtes opp. Lockout. Fiksert. Og ned. Få med en synlig andre dip. Her. Og. Pass på fikseringa. Ikke det blir sånn. Og ned igjen. Så dette er for dårlig. Og det blir ikke godkjent. Med rette bein. Det er ikke en jerk. Vi må ha en synlig andre dip. Der. Og ned. Vi har heller ikke lov til å bounce. Det vil si, når vi har fått kula opp, at vi bare står og gynger. Der. Hvert støt skal gå ifra rett kropp. Halsnatch. Fiksering over hodet. Innom her og ned igjen. Her òg.
fiksering, lockout, og på linje. At ikke vi havner her på denne. Det gjelder alle øvelsene, men spesielt når det begynner å bli tungt på denne. Hiver den ut her, og ligger der. Vi må inn her. På linje. Innom her. Ikke noe hokus pokus. Rette bein, lockout, rett arm. Fuspress. Kanskje den vanskeligste, den er som vant til å gjøre. Men vi begynner jo her. Beina rette, hælene i bakken. Vi glir ned, opp. Rett arm i lockout, fiksert. Hælene skal ikke lette. Og ned. Og ny. Her skal vi være stille. Heller ikke lov til å bounce, som på jerk på noen øvelser, hvor vi bare glir ned med en gang. Vi må stoppe der, så skal øvelsen gå. Ikke bare opp og ned. Markert her, låste bein, så ned. På hver øvelse. Håndbytte. På clean, long cycle press og halv snatch. Clean herifra, så er håndbytte, hånd til hånd. Opp og ny. Long cycle press, det er jo clean. Press, håndbytte, hånd til hånd. Og halv snatchen. Opp, ned. Hånd til hånd. Ja. På jerk, da har vi lov til raskt bytte. Jerk og pushpress. Opp til her. Begge hendene på kula, opp her. På grunn av øvelsen begynner herifra. Raskt bytte. Sammen på pushpress. Bytte. Vi har selvfølgelig aldri lov til å berøre kula med to hender utenom på jerk og pushpress, utenom akkurat i bytte. Når vi er her, pushpress, så har vi ikke lov til å ta imot sånn. Det sier seg selv. Vi har ikke lov til det. Samme her. Ikke lov til å rette hvis vi kommer litt galt ut. Rett ned. Det blir en no count. Vi nullstiller. Da kjører vi ny rett. Skulle vi bli ferdig før tida med de antatte reppene som er, så setter vi ned kula, så er det bonushvile. Har vi et minutt til over oss, så har vi vel for lett kule. All for lett kule. Eller så har vi hatt for dårlig teknikk at vi har bounsa litt av det. Det kommer vi til å passe på i konkurranse. Fy.